Hvis det noe vi alle trenger nå, så det en framtid å glede seg til. Se for deg en by hvor du hører fuglekvittere høyere enn bråket fra motorveien. For at du kan sola på stranden der hvor cruisebåtene en gang tok all plassen. For at du kan legge deg på toget i Oslo og våkne opp neste dag i Berlin. Det mulig å skape et samfunn uten klimagassutslipp som tar hensyn til naturen og samtidig gir oss rikere og bedre liv. I Oslo ser vi nå hvor raskt vi kan få til endringer dersom vi bare tør å satse. Barn får tilbake gatene der det før var biler. Oslo i ferd med å bli en ekte sykkelby. Elektriske gravemaskiner står på stadig flere byggeplasser, men vi må få til mye, mye mer. Vi skal gjøre store lille Norge til et forbilde for resten av verden. Vi kan gjøre drømmer om en bedre verden til virkelighet. Sammen skal vi lage en framtid å glede seg til.